Er du litt lei deg, Stein? Hæ? Er du litt lei deg? Ja, jeg er lei meg i dag. Hvorfor da? Jo, jeg har kjøpt meg festkort. Ja, men det var artig. Ja. Jeg har kjøpt festkort i, heter jeg? Colorado River. Colorado River. Ja. Er det noe problem da? Ja, men bare se det da. Det er så langt ned i elva. Jeg har ikke så lange stenger som dere. Det er litt vanskelig, men du har så mye penger, du kan bare leie helikopter, så kan du få en hjelpe med deg. Kan jeg si noe? Du kan leie et helikopter? Ja, det kan jeg, ja. Da leier vi helikopter, så blir vi alle sammen. Jeg spanner på hele Breinegrenna. Kom alle sammen. Nå er det her nå. Nå gjør det, ja.